Ja, Vegard. Nå er den endelige avgjørelsen tatt, og Island kaller. Det stemmer. Det stemmer. Jeg har bestemt meg. Jeg reiser tilbake til Island. Det er jævlig tungt for meg. Jeg har blitt veldig norsk og veldig glad i Stabæk. Men liksom sier, jeg tenker først og fremst på meg selv og familien, og jeg håper at alle har forståelse for det. Så men den klubben her kommer jeg alltid til meg å glemme. Det er min klubb, og blitt veldig glad i klubben. Ja, du har jo vært her nå i tre omganger, så det setter jo helt sikkert spor i et menneske. Ja, det viser kanskje hvor glad jeg er i klubbene når jeg kommer hele tiden tilbake. Så, men liksom, det var en veldig tung avgjørelse, og jeg vet ikke, jeg tror faktisk at når jeg er tilbake til Island, da skjønner hvor jeg skulle kanskje ha tatt et sesong til. Men ja, men liksom jeg sier, jeg har tatt den avgjørelsen og sånn der. Ja, og da vet begge parter hva de har å forholde seg til, og sånn ble det nå. Og hele familien gleder seg å reise hjem? Ja, vi gleder oss veldig. Vi har bodd veldig mange år i borte fra familie og gamle venner og sånn. Så det blir deilig å reise hjem og leve et litt sånn normalt liv. Ja, vet du hva du skal gjøre når du kommer hjem? Jeg kommer garantert til å fortsette med fotball, men etter det så har jeg ikke peiling. Nei, da tror jeg vi bare skal avslutte, Vegard, og så si tusen takk for alt du har gjort for Stabæk, og så vil du sikkert si noen siste ord til klubben og til supporterne, ikke minst. Liksom sier, jeg kommer aldri til å liksom glemme den klubben. Den klubben er halve hjertet mitt, liksom, og de supporterne som jeg har blitt kjent med og fått den støtten fra, det har vært ekstremt. Tok den siste farvel med supporterne på Blå i går, og la merke til at jeg er fortsatt ønsket i klubben, og så det rørte meg veldig. Men liksom jeg sier, jeg håper at alle supportere og alle rundt klubben har forståelse på den avgjørelsen jeg tok. Så liksom jeg sier, bare takke for meg, og den klubben kommer jeg aldri til meg å glemme. Tusen takk, Vegard. Vi kommer heller aldri til å glemme deg. Ok, takk for det.